Markedsføring og salg til bedrifter er ofte mer komplisert enn til forbrukere. Og dette er det viktig å ha i bakhodet når man jobber med B2B. Gjensidig verdiskapning og relasjonsutvikling regnes som særlig viktig når andre bedrifter er kunder. I dag skal vi snakke med to førsteamanuenser, Jon Binge Sanne og Morten Abrahamsen, som er ansvarlig for kurset og som vil lede dette på BI Oslo og Stavanger. Vi skal også besøke Jakob Nai, som jobber som brand manager for ABVI. Han vil vise oss en mer praktisk side ved B2B. Hvorfor er business to business viktig? Jeg vil si at business to business markedsføring er viktig av tre årsaker. Det ene det er at det er veldig mange bedrifter som driver med business to business markedsføring, så potensielt sett så er det et stort arbeidsmarked for de som har studert business to business markedsføring. Norsk økonomi er karakterisert av næringer og bransjer som i hovedsak markedsfører seg mot andre bedrifter, så de selger produkter og tjenester til andre bedrifter. Når du jobber med markedsføring, så jobber du egentlig med andre bedrifter. Veldig mange tenker på markedsføring som business to consumer, og at markedsføring dreier seg om merkevarebygging. Det er det også, men for å få til å bygge disse merkevarene, så må du samarbeide med et reklamebyrå. For å kunne få varen ut i butikkene, så må du samarbeide med transportører, du må samarbeide med dagligvarekjeder, og så videre. Så gjør at for veldig mange så kommer det de kommer til å jobbe med, det er å jobbe med andre bedrifter som kunder. Og så er det jo også en del bedrifter som, som leverer til bedriftsmarkedet. Altså innenfor ingeniørtjenester, innenfor tekniske tjenester, innenfor finansielle tjenester, så jobber du med bedrifter som kunder. Faktisk så er det også slik at 90% av all e-handel i verden, det er business to business markedsføring. Kan du fortelle litt om deg selv og hvilke arbeidsoppgaver du har i dette firmaet? Ja. Jeg heter da Jakob Nai. Jeg er da brand manager i ABVI. Av bakgrunn så er jeg utdannet farmasøyt og har også en doktorgrad innenfor immunologi. Mine oppgaver her i ABVI går blant annet ut på å utvikle en markedsstrategi og en markedsplan for et av våre legemidler innenfor autoimmune sykdommer. Vi jobber primært mot det offentlige helsevesenet og da primært spesialisthelsetjenesten. I grove trekk, hva er det som skiller business to business og consumer-markedet? I business to business så er beslutningsprosessen rundt et kjøp av en annen kompleksitet enn ved business to consumer. For eksempel når vi jobber mot det offentlige helsevesenet, så er det mange flere som styrer prosessen rundt et kjøp enn en enkelt person. I tillegg så er det flere ulike behov som dekkes. Det er ikke bare sikkerhet og effekt til legemiddelet, det er i tillegg også kostnader knyttet til dette. Når det gjelder beslutninger rundt et kjøp i business to business, så er det mye større grad en rasjonell beslutning enn en emosjonell beslutning. Derfor er det veldig viktig for oss at vi kan vise kunden hvilken verdi vårt produkt kan tilføre, og også hvordan vårt firma kan tilføre den verdi. Hvis du vil vite mer om B2B, gå på bi.no.